er vekkelseslutt over landet. Ilden faller igjen og igjen. Guds allmektige hånd bryter lenke og bånd. Kraften strømmer fra himmelen. Jubeltoner nu høres i landet. Regjeren Jesus er her. Gode gaver han gir, syke helbredet liv. Enn i dag han den samme er. Vekkeropen nu lyder i landet. Jesu gjenkomst for døren er nær. Laghus ild brenner klar i din sjel underbar. Vær du rede i hvite klær. Ja, Guds fred alle sammen, og hjertevarmt velkommen i vår Herre Jesu Kristi navn. Vi gleder oss til å være sammen, fryder oss. Amen. I Guds forsamling. Halleluja. Hva tanker jeg fikk når jeg kjørte oppover nå, så tenkte jeg at det var liksom sånn de sa, når dere kommer sammen, har en lære, en salme, en lovprisning, en tunge, en tydning. Det skal vi ha i vår forsamling. Vi skal fryde oss og glede oss i Herren. Og har en forventning til dette nye året, at han vil svare på bønner og sende sildingsregn over bygd og by, over menigheter rundt omkring. De som har en forhåpning og forventning at han skal svare på bønnene. Og det har vi tro for. Halleluja. Takk og lov. Ja, jeg skal ønske Sverre og Sigrun velkommen. Johannes Bakken. Ja, du er velkommen, Johannes. Vi mangler en gitarist. Han var syk og svak og kunne ikke stille i dag. Og så skal jeg ønske Rutt. Hun skal innlede møte for oss etter hvert. Så vi ber om en herlig forløsning i dette møtet. Jeg må si at jeg har hatt en forventning til å treffe dere og komme sammen med dere. Og kjenne en glede i mitt hjerte. Halleluja. Vi er han som ære skal. Nå vi synger en par sanger til, og så kan Rutt innlede. Shabani glastor rondigana masoidi lori, shokundumani gandorini, shadoidi maduna gleidia, brasta kaide maguna masando. Når det kommer sammen i mitt navn, det er for å prise og ære meg. Jeg som har født dere på ny og gitt dere et håp i himmelens herlighet. Jeg som har sagt at det frykt ikke for de kommende ting, for jeg skal være med dere alle dager inn til verdens ende. Alle dager inn til verdens ende vil jeg følge mitt folk. Jeg vil trøste og jeg vil bevare. Jeg vil holde min hånd over de. Scheidi glori blasta kondamazoni. Lodora gasti, ostani glando,
Rastikaidi Magana Masoni. Mange frykter for de kommende ting, men dere skal vite det, mine barn. Dere som har tatt deres tilflukt til meg, skal ikke se engstelig, hverken til høyre eller til venstre, men dere skal se opp til meg, jeg som har banet en herlig og fullkomne vei for enhver som påkaller mitt navn. Jeg vil legge min hånd over den enkelte i disse tidene, og du skal kjenne kraft og styrke, og du skal kjenne at du får en frimodighet til å stå på og fortelle og forkynne om det store ting som Herren gjør. Shandori glasta brando in kaidi misina glando istaidi troiste bagani isto shantoani. Amen. Og jeg har gitt dere lyset, og dere skal være lysets barn, og dere skal være bærere av lyset, slik at de som ser på dere skal kjenne og forstå at dere er en annen ånd, at det er en opphøyet ånd som fyller deres tanker i hjertet deres inn, og dere kjenner en frimodighet i disse tider, at dere kan stå frimodig fram og forkynne og fortelle hva Herren gjør i disse dager. Amen. Amen. Halleluja, jeg bare priser deg, Gud. Oshibranto kantoria. La sondia sambonda. Halleluja, vi bare ærer deg, Herre. For du er kongenes kong og herrenes herre. Takk at du har født oss på ny til et levende håp, Herre. Takk at du har ikke latt oss være farløse. Nei, du holder din hånd over oss, Herre. Vi bare priser deg, Gud, og takker deg for samfunn og fellesskapet, for brødre og søstre i Herrens hus. Og vi skal rope og juble sammen og takke deg for det du har gjort og det du vil gjøre. Vi har en forventning og et håp i dette året som ligger framfor oss. Vi har en forventning at du skal svare på bønne. Bønnebarna skal komme inn i stor fold, og det skal vårregn og høstregn skal komme over oss som i fordums tid, og vi skal kjenne det at du er midt iblant ditt folk i disse dager. I Jesu navn. Amen. Habrashatekintorilas. Halleluja, vi bare ærer deg, Gud. Halleluja. Amen. Halleluja. Men var det edur? Uten den himmelske losen ombord tumlet min livsbåt omkring uten ro. Tårnhøye bølger mot båten min slo, omgitt alene i mørket jeg stod. Frådende bølger og hylende vind fylte mitt angstfylte hjerte og sinn. Aldri en lysende fyrtårn jeg så, evig fortapelse foran meg lå. Nærmere, nærmere brenningen sur, håpet om redning var sunket i grun. Da kommer Jesus, den himmelske lo, endret min livsbåt, forandret min kur. Jesus utslettet min synd og min feil, ga meg en ny båt med ror og med seil. Fremmede stender mot himmelens strand, snart er jeg fremme, snart går jeg i land. Jesus, min frelser, jeg lovpriser deg, takk at du frelste en synder som meg. Stormen har stillet, mitt hjerte har fred. Losen fra himmelen i båten er med. Ja. Skal vi se her.
C-dur. Min vei kan bli tung. Gud, lær meg å se at slik som jeg er, slik har du meg kjær. Vis du meg veien som når jeg nå skal gå. Gud, for min skyld, lær meg å ta hver dag ifra deg. Hver dag ifra deg, o Jesus, det er alt hva jeg ber deg om her. Ja, gi meg den kraft og vandre denne vei som du ber meg gå. I går er forbi, kjære Jesus, til morgen kanskje aldri blir min. Gud, hjelp meg i dag og lær meg å ta hver dag i fra deg. Herre, du kjenner hver dag i mitt liv. Når seier jeg har og motgang det er, jeg vet du er nær. Når livet i vanskelig og kraftløs jeg er, tal til meg Gud, ta hver dag, hver dag ifra deg. Hver dag ifra deg, og Jesus, det er alt hva jeg ber deg om her. Ja, gi meg den kraft og vandre denne vei som du ber meg gå. I går er forbi, kjære Jesus, i morgen kanskje aldri blir min. Hjelp meg i dag og lær meg å ta hver dag ifra deg. Min styrke, o Herre, den har jeg i deg. Ditt ord er jo lys som leder min fot hver skritt på min vei. Mitt øye med slippe, du slipper meg ei. Min hånd er i din, så lær meg å ta hver dag ifra deg. Hver dag ifra deg, o Jesus, det er alt hva jeg ber deg om her.
ja, gi meg den kraft og vandre denne vei som du ber meg gå. I går er forbi, kjære Jesus, i morgen kanskje andre blir min. Gud, hjelp meg i dag og lær meg og ta hver dag ifra deg. Ja, jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne, men jeg må vel begynne med begynnelsen. Jeg skal lese et par vers og si litt om. Og hører dere, hører meg nå? Ja. Ja, det er fint å se dere, og velkommen dere som er der ute også, i Jesu navn. Det har vært sånn den siste månedene så har jeg kjent på det at det er noe som ligger og venter her. Det er noe mer. Og nå vet jeg i hvert fall hva noe av det er. Og det er veldig kamp har vært. For det her, men så har jeg jo sagt at jeg skulle innlede, og så gjør jeg det, og så tenker jeg at det her skal jeg i hvert fall si. Jeg ba til Jesus da om jeg må få greie på liksom, hva er det egentlig jeg kjenner på, kampen står om alt det der. Så jeg var alene en kveld og fikk å prise Herren og ta litt tunger, for da er det bare Gud som vet hva jeg sier. og be til ham om, vis meg nå Gud. For jeg tenkte, dette er noe for meg, liksom for meg først og fremst. Og så kommer ordet. Det er som jeg skriver på en linje. Og det er hentet fra Matteus, når Jesus snakker med han som kommer fortvilet for at han har bedt for en som ikke ble helbredet. Og så lærer Jesus dem noe, og det lærte han meg også. Og det står, men dette slaget farer ikke ut uten ved bønn og faste. Ja, og jeg tenkte, og i ett nu, for ja, vi har snakket mye om bønn og fast, og vi har hatt bønn ved nyttår og sånn, og så plutselig så fikk det her et helt annet lys over seg. Det er noe som, og jeg skjønte jo da, det er noe som sitter sånn fast at dette slaget farer ikke ut, men det står ikke det. Dette slaget farer ikke ut, punktum. Nei, uten ved bønn og faste. Det får en sånn, vi skal, det her er en sånn, for det første så er det det er en opplysning, ordet lyser oss opp. Det er levende, du kan ha lest et ord veldig lenge, og plutselig så får du en helt annen forståelse av det. Og det her er en nøkkel som Gud vil gi oss. Jeg vet ikke om dere har hørt, det er et uttrykk som jeg synes er veldig ordentlig egentlig, det heter the next level. Neste nivå. Det synes jeg er et veldig bra uttrykk. For det er ikke stillstand i Guds rike. Enten går vi fremover, eller så går vi bakover. Det går ikke an å være sånn på midten. Og det her tror jeg bestemt er et ord som vi skal høste visdommen. Og dette her er jo et bønnesvar, ikke det på meg? Det er et bønnesvar. Vi har jo bedt for syke mennesker. Vi har bedt for barn. Det er ikke meningen at små barn skal lide av sykdommer. Det er ikke meningen fra Guds side. Det er ikke meningen at mennesker skal leve hele livet sitt i voldsomme smerter og få et nedsatt livsfunksjon. Det er ikke meningen. Det er ikke meningen at mennesker skal kjempe hele livet med
frelsesvisshet. Det er mange ting som er i familier som er vanskelig. Det er mange ting som faktisk dette her løser. Det farer ut ved bønn og faste i Jesu navn. Og så, for det står, så dette er egentlig et bønnesvar på noen av alle de bønnene vi har ropt til. Her ligger svaret. Og da er det, da tenker jeg, da skal vi gå mer inn på helt konkrete saker som vi vet om, og faste. Gå i bønn og faste. Og det eneste vi kan gjøre, vi kan melde oss til tjeneste. Og så går vi med Gud. For det, og så tenker jeg, vet du, det står om Jesus, han gikk omkring og gjorde godt, gjorde vel, og helbredet dem alle. Det gjorde han. Og du kan tenke deg alle de menneskene som kom i nærheten av han, flotte mennesker, kriminelle mennesker, sånn midt på treet, gamle, syke, alle. Og han tok seg av dem. Og hele, liksom, det ble så klart for meg at grunnlaget for evangeliet, det er Jesus. Gud elsker menneskene. Derfor så får vi det. Det her er utgangspunktet vårt. Det er kjærligheten fra Gud. Den slutter ikke. Og han hjelper oss videre. Og så vil jeg lese et ord til. Jeg vil bare, og så når jeg hadde fått det her verset her, da, så gikk jeg og la meg, og da møtte den onde opp. Jeg vil ikke si hva jeg opplevde, for jeg vil ikke gi han oppmerksomhet. Men jeg kjente at det her, men jeg skjønte det, at ja vel, er det så om å gjøre at du skal skremme en gammel dame? For å tie stille, så skal jeg i hvert fall si det. Og så spurte jeg Gud, for at jeg spurte, nå må du gi meg et ord, så jeg kan komme til ro. Og så bare slo jeg opp Bibelen min, jeg bare ropte til Jesus, gi meg et ord. Skal du høre hvem vi har med å gjøre? Så står det i profeten Nahum, jeg er snart ferdig nå, så står det, Herren er god, en festning på trengselens dag. Han kjenner dem som tar sin tilflukt av ham. Da ble det fred. Halleluja. Det er han vi har med å gjøre, derfor så skal vi ikke være redd for det som har med å kjempe, for det at Gud er der. Og så helt til slutt, så står det det at, ja, det står, jeg vil gi dere nøklene, sier Jesus, til himmelens rike. Og alt det du binder på jorden skal være bundet i himmelen. Og alt det dere løser på jorden skal være løst i himmelen. Det er ikke småtterier vi har. Og så står det, for hvor to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Dette verset er selve Guds rikes hemmelighet, skriver Arild Edvardsen. Jeg skal bare lese noe helt til slutt. Ofte leser vi Matteus 18 slik. Alt dere binder på jorden skal være bundet i himmelen, og alt det dere løser på jorden skal være løst i himmelen. Igjen sier jeg dere, alt de to av dere blir enige om å be om skal gis dem av min far i himmelen, så stopper vi der. Men sammenhengen viser klart at det neste vers, vers 20, er selve grunnlaget for at vi kan binde og løse. For hvor to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg. Jesus er der. Halleluja. Grunnen til at de troende kan bruke himmelrikets nøkler og binde og løse og be og virke, med virkelige resultater, er fordi Jesus selv er til stede der hvor to eller tre er samlet i hans navn. Det betyr at der hvor Jesus og hans rike proklameres, der er han selv til stede. Når Guds maktområde proklameres, da er Jesus selv midt iblant menneskene for å gjøre sine gjerninger og for å åpenbare Guds rikes kraft. Det er han vi skal tjene. Og når dere faster, tror jeg Jesus sa en gang. Når? Ikke en gang iblant, men jeg tror det her er et våpen. Det er en nøkkel til å sette mennesker i frihet. Mennesker som Herren ønsker skal bli kvitt sin sykdom og plage og nød og vanskelighet. Dette her er noe, tror jeg er en hilsen til oss i det nye året. Vi skal få se mer av det Gud har på lager for oss. I Jesu navn. Amen.
Herre, jeg takker og priser og lover deg, Herre. Jeg ærer deg. Din er æren. Du tar hånd om oss. Du lærer oss. Du underviser oss hvordan vi skal inn i det her, Herre. Vi kan bare si ja, og så er du der, Herre. Herre Jesus, jeg takker deg for det som ligger foran. Jeg vil være frimodig, Herre Jesus. For det er så med å gjøre og ødelegge det her. Da vet jeg at da ligger en seier der fremme, Herre. Og den vil vi inn i. Vi vil se de syke friske og de bundne løst. Og vi vil se dem som er plaget i frihet, sånn som du gjorde, Jesus. Så takker vi deg for at vi kan ha ordet ditt så rikelig iblant oss, Herre. Og vi priser deg for det, Herre, at det går ut over at du skal være til hjelp for mennesker, Herre Jesus. Og vi skal ikke frykte, for ingenting skal skade dere. Halleluja. Så tar du hånd om resten av møtet i Jesu navn og velsigner Sverre. Og gi oss og eie åpne hjerter så vi hører hva du har å si til oss. I Jesu navn. Amen. Amen. Takk skal du ha. Vi skal ta en sang nå, og så samtidig få lov til å samle opp kveldens offer. Himmelske Far, i Jesu Kristi navn, vi samles i ditt navn. Takk at du skal velsigne enhver glad giver, Herre. Og takk at du kan gjøre det, bruk av det på en god og herlig måte til folkets nytte og tjeneste. Amen. Amen. Gunnar. Dessa sista dagar har man börjat att på nytt bygga upp ett Babels torn. Ja, många har sin hjärna brytt för att komma upp till månen eller möjligen till Mars. Har man kastat ut till jorden, se det är bevar. Vi skall höra bortom månen, vi skall fara bort. Vinter, fadans stjerne her med pass. Vi skal fara hem til Jesus, han som er vår beste venn. Vi skal fara hem inn i himmelen. Då behøves ei raketter, smutlig ei nødvendig er. Når de frelste lemner jorden, er det andens kraft som bær. Astronauter kom nauter som har kretset rundt i sky. De skal så nær inn på denne stora sky. Vi skal høyere enn månen, vi skal få natt. Vi skal fara bort om vinter, gatan gjerne her med oss. Vi skal fara hem til Jesus, han som er vår bedre venn. Enda inn i himmelen. Säg min vän som här nu lyssnar, har du ordnat med ditt pass? Eller tänker du ej länge än till månen eller Mars? Om du lämnar dig i Jesu, då händer nu min kära vän. Vår vän blir på resan hem till himmelen. Vi skal fara bortom månen, vi skal fara bortom Mars. Vi skal fara bortom vintergata, gjerne her med han. Vi skal fara hem til Jesus, han som er vår bedre venn. Vi skal fara enda inn i himmelen. Vi skal fara bortom månen, vi skal fara.
skal fare hem til Jesus han som er vår venn. Der enn vi skal fare hem, da inn i himmelen. Det er alltid spennende å komme sammen, for vi lever i en tid hvor Gud ønsker å ha sitt folk i tale. Og jeg har opplevet at Herren gir meg hilsener. Jeg har faktisk tenkt litt på det at kanskje jeg skulle få noe som er litt mer sørgmodig og litt mer alvorlig. Men så har jeg funnet ut at det er så nok av det. At jeg lar den hellige ånd få gi meg akkurat det som han gir meg. Og jeg ser jo da senere også at det som blir lagt ut av taler, blant annet den siste talen som nå blir lagt ut også, hvis ikke du har fått den med deg, den som kom på onsdag morgen, tre ting som bakker opp min bønn. Den vil jeg anbefale deg å ta med, og likedan også da den vi hadde her på nyttårsfesten med salme 91. Og det er egentlig noe i det samme som ligger, det er jo veldige nøkler som Herren gir oss. Og du vet, nå er det jo noen som driver og faster veldig nå da, men det er ikke demoner de er ute for å ta, det er kalorier. Ja. Så det er mange varianter, men vi som Guds folk, vi vet at vi har noen våpen som er mektige i åndens verden, og det er der den virkelige kampen står. Ditt største problem er ikke kampen mot kaloriene. Nei, det kan være ille nok det, men Herren kan gi deg seier over fiendens velde når du ber til han og er innviet til han. Jeg har et ord i kveld fra Matteus evangeliet, det 13. kapittel, Matteus 13 og vers 12. Og det er et litt spesielt ord. Det er blitt blant annet slik at det blir kalt for et spesielt prinsipp, og det kalles for Matteus-prinsippet. Og denne verdens barn har lest det og skjønner at det er en sannhet her. Jeg hørte om det når jeg studerte media på var et kurs på det, da talte man om Matteus-prinsippet. Og nå skal du høre hvordan det står i Matteus 13 og vers 12. For den som har, skal få, og det i overflod. Men den som ikke har, skal bli fratatt selv det han har. Det er sånn at visse ting kan du gå glipp av ved at ikke du kjenner dine rettigheter. Du vet, i dag er det mye teknologi ute og går. Det er mange ting du må sette deg inn i, med data og mange forskjellige ting. Og det å vite om sine rettigheter og privilegier og alt det, det er ikke så lett å følge med på, og hvis ikke du er klar over det og gjør krav på det, så går du glipp av det. Og man taler om at det blir informasjonskløfter på grunn av det. Det er ikke det jeg skal tale om, og det er ikke det Jesus talte om. Men dette Matteus-prinsippet, det innebærer
at den som vet hva han har, og bruker det, får mer. Den som ikke er klar over hva han har, går glipp av både det han har, og det han kan få mer av. Altså, det Jesus sier her, det er at de som vet hva de har og bruker det, får mer. Og de som ikke er klar over hva de har, går glipp av både det de har og det de kan få mer av. Og så kan du si, det høres jo ikke så veldig rettferdig ut, men jeg tror ikke du kan argumentere med Guds ord, og Guds ord har alltid rett. Og dette her er en veldig sannhet, en veldig sannhet, og den går på tvers av mye av våre tanker og forestillinger. Så jeg har en overskrift på budskapet i kveld. Olav vil alltid vite hva er overskriften, og her er den. Ta ut av banken. Det er overskriften i kveld. Ta ut av banken. Ja, det blir litt stille her nå. Jeg har ikke hørt om det, sier du, før. Jeg har ikke preka om det før heller, men jeg gjør det nå. Vi får ofte høre fra økonomiske rådgivere, det er viktig å ha noe stående inne på bankkontoen. Det blir også kalt for å ha penger på bok. Og det er gode råd med hensyn til vår økonomi. Men på det åndelige området er dette helt feil. De aller fleste kristne har for mye på sin konto i himmelbanken. De har mye, de tar ut lite, og de bruker for lite. Tenk om du skulle få et brev ifra banken din. Du har for mye, du tar ut for lite, og du bruker for lite. Hva vil du tro det at det her, det må være noe falsk, det må være fake news. Det som er sannheten når det gjelder vår konto i himmelbanken er, du får ikke renter av det du har inne på konto i himmelbanken. Får ikke renter. Det er ikke noen avkastning på det i det hele tatt. De midlene du har til rådighet, de er for å brukes, ikke for å spares. Skjønner du, det her er herlig. Å ja. Det som evangeliet sier, det er at den frelste, han er arving her og nå. Guds løfter, det er noe vi har på bok, og det er tilgjengelig for den troende hele livet. Vi som tror på Jesus er Guds barn, og vi er Guds arvinger sammen med Jesus. Mange vet at de har en herlig arv som venter i himmelens skjønne land. Men Guds ord sier noe om arven som den frelste disponerer her og nå. Du vet, i jordiske arveforhold, så er det basert på i livet, det er basert på en spesiell ting, fødsel. Det er ikke basert på fortjeneste, det er basert på fødsel. Det er ikke synd på en mangemillionær som har tomt kjøleskap hjemme, som går fattigslig kledt og ikke unner seg noe godt.
Det er ikke synd på sånne mange millionærer. Han er rik, men lever fattigslig. Slik lever mange av Guds barn. Og hvis jeg vil gi deg et nyttårsfortsett fra Herren, så er det slutt å leve på den måten. Ta ut av banken. For hva vi har til rådighet som Guds barn og arvinger her i tiden, det er herlig å se på. Og jeg skal gi deg noen smakebiter. Jeg har gjort det før, og jeg kommer til å gjøre det igjen. For det har med den troendes arv i Kristus å gjøre. Og det er tre nøkkelord som jeg vil nevne. Og det ene er 2. Peters brev, det første kapittel, og vers 3 og 4. Hør hva det står. Ja, det er herlig når ordet begynner sånn, du. Ja, ikke tja, men ja. Alt vi trenger for å leve i Guds frykt, har hans guddommelige makt gitt oss i gave. Ved at vi kjenner ham som kalte oss ved sin egen herlighet og makt. Og så fortsetter det. Slik har vi fått de største og mest dyrebare løfter. Det står ikke bare at vi har fått store og dyrebare løfter, men vi har fått de største og mest dyrebare løfter. Det andre er Efeserbrevet første kapittel og vers 3. Velsignet er Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i Kristus har velsignet oss med all åndens velsignelse i himmelen. Har velsignet oss. Ikke skal velsigne oss i himmelen, men har velsignet oss med all åndens velsignelse i Kristus, her og nå. Og det tredje, det er 2. Korinterbrev, første kapittel, fra vers 18. Så sant Gud er trofast, det vi sier til dere er ikke samtidig ja og nei. For Guds sønn, Jesus Kristus, som vi har forkynt for dere, og jeg er glad for jeg kan ta meg med i rekka som Paulus nevner, og jeg kan si jeg. Nei. Og Paulus og Silvanus, det vi sier til dere, så sant Gud er trofast, det vi sier til dere, er ikke samtidig ja og nei. For Guds sønn, Jesus Kristus, som vi har forkynt for dere, jeg, Silvanus og Timotius, han var ikke ja og nei. I ham er det bare ja. Det er nesten som noen sier som så, i ham er det bare nei. Men i ham er det bare ja. Og det fortsetter i det avsnittet med neste vers. For i ham har alle Guds løfter fått sitt ja. Derfor sier vi også ved ham vårt amen til Guds ære. Guds løftesbank i Kristus, de har underskrevne sjekker med velsignelser, med goder og daglige behov dekket. Og vi har fått fullmakt av kontoens hoveddisponent, som er Jesus, til å bruke hans navn til å ta ut av løftesbanken. La meg lese Johannes evangeliet, det 14. kapittel, vers 12. Sannelig, sannelig,
Og det vet du hva ordet sannelig betyr, eller det er amen. Amen, sa Jesus, amen. Og det betyr enten la det skje, eller det er sant. Og hva er det han sier? Jeg sier dere, den som tror på meg skal også gjøre de gjerningene jeg gjør. Ja, kommer det igjen. Ja, enda større gjerninger. Hvorfor? For jeg går til far. Han taler ikke om at vi skal gjøre noe større enn det fullbrakte Golgata-verket, men vi skal gjøre i et større omfang det han gjorde da han gikk her nede. Og hvordan? For den hellige ånd kommer. Og gjør at det tar av på en helt annen måte enn det de gjorde i den første tiden. Og det dere ber om i mitt navn, vil jeg gjøre. Hvorfor vil han gjøre det? Så vi skal bli veldig store og bli sett opp til. Nei, så Faderen skal bli æret gjennom Sønnen. Hvis du går rundt og alle får inntrykk av at du er veldig fattigslig som barn, så er ikke det noe ærefullt for far. Tvert imot, det er en skam. Og grunnen til at Jesus sier at vi skal gjøre de gjerninger han gjør, og større enn dem, det er, og det vi ber om i hans navn skal vi få, så Faderen kan bli æret gjennom Sønnen. Og så sier Jesus, dersom dere ber meg om noe i mitt navn, vil jeg gjøre det. Han sier ikke, hvis dere ber meg om i mitt navn, noe om i mitt navn, så skal jeg tenke på det. Men han sier, da vil jeg gjøre det. Vår stilling i Kristus og iboende kjennskap til arven vår gjør at vi får det vi ber om. Du vet, her hører du en forkynnelse, ikke bare at du kan få noe annet enn du ber om, du kan ikke regne med å få det du ber om, men her får du en forkynnelse. Du får det du ber om. Og hvis du får noe annet, så får du noe som er bedre. Og så får du ikke akkurat det du ber om, men du kan få mye mer enn du ber om. Amen. Og det har med vår stilling i Kristus å gjøre, og med vårt kjennskap til Guds ord. Du vet hvem du er, og du vet hva du har, og du ber deretter. Johannes evangeliet 15,7. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, be da om hva dere vil. Punktum. Nei. Be da om hva dere vil. Det står ikke engang komma, vet du. Det står og. Og hva står det? Dere skal få det. Amen. Og dette, det blir en frukt i våre liv som vi kan velsigne andre med. Derfor så fortsetter det i Johannes evangeliet 15, i det 16. verset, så sier Jesus, dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere og satt dere til å gå ut og bære frukt, en frukt som varer. Da skal far gi dere alt dere ber om i mitt navn. Du skjønner, det er far som blir æret når du får bønnesvar. Det er far som blir æret når du går til himmelbanken og gjør krav på det du har stående inne på den kontoen som Jesus er hoveddisponenten for. Og derfor så blir et av punktene nå i kveld, bruk mye og få mer. Du vet, i verden så heter det, bruk mye og bli fattig. Men i Guds rike heter det, bruk mye og få mer. Det er Matteus-prinsippet som jeg har lest ifra Matteus 13.
Gud har gitt oss en veldig rikdom i Kristus når vi ble frelst. Og den som tror, tar rikelig ut av løftesbanken. Og dermed så kan vi bli rikelig velsignet og velsigne andre med det mens vi lever. Mens vi lever. Jeg taler en god del om himmelen, men jeg gjør ikke det nå. Nå taler jeg om den velsignelsen og arven som du har til disposisjon hver eneste dag mens du er her på jorda. Og det er en oppskrift som jeg vil avslutte med, som jeg elsker. Og det er 2. Korinterbrev, det 9. kapittel, og vers 8. Og det begynner sånn. Og Gud makter, og Gud makter, å gi dere all sin gave i rikt mål. Og hva blir resultatet? Så dere alltid og under alle forhold har nok av alt. Der står det vel punktum, gjør det ikke det? Nei, det gjør ikke det. Det står komma. Det betyr det kommer mer. Så dere alltid og under alle forhold har nok av alt. Komma. Og så kommer det igjen. Ja, står det. Ja. Har overflod til all god gjerning. Det er du som setter feil benevnelser, og du bruker tegnsetningen feil. Du bruker punktum der det skal være komma og eventuelt kolon. Og så legges det til i det 11. verset der i 2. Korinterbrev 9. Dere skal ha rikelig av alt, så dere gjerne vil gi. Det er derfor Herren har en konsentrert og kort hilsen til deg i kveld og til meg. Og jeg driver og praktiserer det for tiden, og er meget velsignet over det. Ta ut av banken! Det er jo noen nødvendige forutsetninger. For det første så må du ha en bank og en konto med ditt navn. Alt dette får du ved å ta imot Jesus som din frelser. Johannes 1, vers 12 sier alle som tok imot ham, ga han rett til å bli Guds barn. Du kommer ikke til Gud som en slave, men du kommer til Gud som en sønn. Du har rettigheter. Ditt barnekår åpner for arverett. Og så må du ha noe innestående på kontoen. Derfor så er det viktig å lese saldoutskriftene nøye når det gjelder hva du har i den himmelske løftesbanken. Og det er underfull lesning. Jeg leser jo Bibelen som en arving til testamentet. Jeg er arving til det gamle testamentet og til det nye. Det er mitt alt sammen. Noe av det har jeg allerede erfart, og jeg skal også få det andre som står der, som jeg enda ikke har erfart. Det er et testamente. Det er ikke et klageskrift. Det er ikke et anklagedokument. Det er ikke noe du skal lese for å vite hvor elendig du er, og hvor lite du har, og hvor misfornøyd Gud er med deg. Men det er et testamente som forteller om en god og kjærlig far, som i Kristus har latt hele sin velsignelse og rikdom bli deg til del. Da blir det spennende å lese Guds ord. Åja. Så du må ha noe innestående på kontoen. Og det må du finne ut av når du leser saldoutskriftene. Og så må du ha en gyldig dokumentasjon eller legitimasjon. Og det er egentlig veldig enkelt. Det er to spørsmål. Hvem er din far? Er det ene? Hvem er din far? Jo, min far er Jesus Kristus, for min far er faderen Jesus Kristi far. For jeg har tatt imot Jesus, og jeg har fått retten til å bli Guds barn, så Gud er min far. Og det vet jeg.
For det ble han når jeg tok imot Jesus. Og ingen kan ta fra meg det. Det er ikke bare et løfte jeg har, det er en rettighet jeg har. Når ble du født? Det må også være der i legitimasjonen. Og tenk at den hellige ånd kan bekrefte alt det her, og bekrefte alle dine personalia, sånn at de er gyldige når du kommer til himmelen, og du ønsker å gjøre krav på noe. Vet du hva det står i Romerbrevet? Det 8. kapittel. Og det står ifra vers 14, så står det: alle som drives av Guds ånd er Guds barn. Dere har ikke fått den ånden som slavene har, så dere igjen skulle være redde. Nei, dere har fått ånden som gir rett til å være Guds barn, den som gjør at vi roper Abba, far. Ånden selv vitner sammen med vår ånd om at vi er Guds barn. Men hør nå, men er vi barn, da er vi også arvinger. Vi er Guds arvinger og Kristi medarvinger. Så sant vi lider med ham, skal vi også få del i herligheten sammen med ham. Vet du hva? Himmelbanken er åpen. Og den er betjent 24 timer i døgnet hele uka. Den er åpen i kveld. Den er åpen når du kommer hjem. Den er åpen i natt når du legger deg. Og den er åpen i morgen tidlig. Og i stedet for at du nå skal gå rundt og anklage deg over alt hva du har gått glipp av, fordi du har vært så sjelden i løftesbanken og gjort krav på det du har der på dine konto, det står alt for mye på kontoen din, vet du. Du har alt for mye i himmelbanken, du. Du må begynne å bruke det. Og det er til bruk her i tiden. Ja, så sier du, ja, da kommer jo jeg til himmelen helt bankerott da, for jeg har brukt opp alt sammen. Du har ikke brukt opp noe av det du får i himmelen. Det er bare den del av arven som du har her, som du kan bruke, og det er mer enn nok, kan jeg si deg, hver eneste dag, sånn at du kan leve som en åndelig krøsus. Du kan gå rundt som en åndelig mangemillionær, og du kan spandere i hytt og pine. Du kan gjøre som det står i Guds ord. Han strødde ut, han ga til fattige. Hvorfor det? For jeg har en far i himmelen som så rikelig har velsignet meg. Og jeg vil ikke ha det i banken. Jeg vil ta det ut, og jeg vil bruke det. Hvis du visste hva jeg har på lomma akkurat nå, så vil du bli forundret. Og det jeg har, vil jeg gi deg. Vi har nye salveduker her i kveld. Tenk at du vil ved å ta en salveduk, et stykke tøy, som er innviet til Herren, og som det står noen skriftsteder på, og som er salvet med olje, så kan du ta ut helbredelse og legedom i Jesu navn. Hvem er det som skal du begynne å ta og ramme inn den salveduken da, og gi den æren, og langt ifra. Og så er det mer der det kommer fra. Amen. Det er mer der det kommer fra. Amen. Og du skal ikke gå rundt nå og anklage deg for at du har tatt ut så lite. Du skal bare gjøre noe med det. Du skal si, Herre, nå omvender jeg meg fra det. Jeg omvender meg fra å være en åndelig gnier til å bli en åndelig sløser. Ja. Du har mye, du tar ut for lite, og du bruker for lite. Og det er bare du som kan gjøre noe med det. Herren kommer ikke til å liksom ta deg i jakkekraven og riste deg og sånn, men han prøver å lokke deg i kveld. Han lokker deg. Og jeg er så glad, for jeg er så åpen for den hellige ånds lokketone. Jeg sier som profeten, du lokket meg, Herre, og jeg lot meg lokke. Ja. Amen. Og jeg hadde et annet ord på bordkalenderen i dag, vet du hva det står? Jeg fant dine ord, og jeg åt dem. Og de ble meg til hjertens fryd og glede. Så jeg har hatt festmåltid allerede, jeg er ved forberedelsen av budskapet, og jeg har servert med stor frimodighet, og nå er det opp til deg å forsyne deg. Og går du sulten hjem, så får du takke deg selv.
Og så er det at det her går det an å gjøre noe med, vet du. Du skjønner, det er ikke så vanskelig når du får beskjed om at nå er det så mye inne på din konto, så går ikke du med lua i handa til banken og til skranken og sier, ja, jeg lurer på om jeg kanskje kunne få ta ut litt grann. Så vil de lure, hva er det med deg liksom? Skjønner du ikke hvem du er? Har du ikke lest kontoutskriften? Vet du ikke det at det er vi som står klare her, gi vakt og vente på en betrodd kunde som har store innskudd? Du er jo en av våre favoritter, du må bare si hvor mye du skal ha. Og du kommer ikke for å be om lån, vet du. Men du kommer for å ta ut. Da blir du tatt godt imot da. Kan hende du får en kopp kaffe også. Kan hende de har et stykke kake til deg. Du er en æret kunde, skjønner du, som de setter pris på. Og så er det i himmelbanken der. Amen. Det er sånn. Jeg priser deg, Jesus, for ditt ord. Å, jeg takker deg. Takk for at ikke vi sitter her nå var sørgmodige når vi kom, og vi går enda mer bedrøvet hjem. Men jeg priser deg fordi du sier til oss, nå er det tid for dere, mine barn, til å se hvor rik du er, og gjøre noe med det. Handle deretter. Handle deretter. Det er hva Gud vil. Og du skal bli forundret over hvor mye du har. Skal bli forundret over hvor mye du har. Og hvor mye du har til rådighet her og nå. Og hvor mange som kommer til å bli velsignet i din omgangskrets når du begynner å leve ut all den rikdommen du har og bruker den. I Jesu navn. Amen. Amen. Det er det som er den store forskjellen, sier Gud, på min sønn Jesus som jeg sendte. Han kom for at du skulle ha liv og overflod. Motstanderen, djevelen, er en tyv. Han kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge. Men det er ikke sånn at når du har tatt imot Jesus, så har ikke jeg mer å gi deg. Men jeg som ikke sparte min egen sønn, sier Herren, men ga ham for dere alle, kan jeg noe annet enn gi dere alle ting sammen med han? Kommer aldri til å be deg om å gjøre noe som jeg ikke har gitt deg kraft og nåde til. Kommer aldri til å utfordre deg til å sprenge dine muligheter. Men jeg utfordrer deg til å ta i bruk mine, sier Herren. Jeg vil gjøre så mye mer for deg enn du hittil har våget å tro. Ja, enn du hittil har våget å drømme om. Jeg har velsignelse for deg, sier Gud, som står egentlig i kø. De bare venter på at du skal gjøre krav på dem, for det er så mange omkring deg som ikke vet hvordan de skal ta i disse rikdommene og skattene i bruk, men du skal være en som deler det ut omkring deg, sier Herren. Jeg er en Gud som elsker å gi. Og jeg er en Gud som elsker at mine barn tar imot med åpne armer det jeg har gitt dem. Setter pris på det. Takker meg for det. Tar det i bruk. Omsetter det. Ikke blant dem som holder det tilbake, men som tar det ut og begynner å bruke det. Og jeg utfordrer deg, sier Herren, ved den hellige ånd, til å ta ut av himmelbanken.
til å gjøre deg bruk av de ressursene du har, for det er til din rådighet. Du skal ikke få bruke det når du kommer til himmelen. Du trenger det ikke da, du trenger det nå. Derfor er det til bruk nå, sier Herren. Nå er tiden for deg til å ta dine rikdommer i besittelse og til å omsette det så mennesket kan bli frelst og helbredet og løst og satt fri. Og de som ingenting har kan bli overflødig velsignet på grunn av den rikdom som du har tatt imot i mitt navn, sier Herren. Amen. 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 Ja. Det fryder meg i min ånd og i hele meg. At du nå, Gud, sier, jeg vil overmåte velsigne deg. Og jeg vil at du skal ta ut enda mer i den himmelske løftesbanken. Jeg priser deg, Herre, for at jeg skal få være med på det. Takk for at jeg ikke kommer til himmelbanken som en slave, som en som har en masse gjeld. Men jeg kommer som en som du har rikelig velsignet, og jeg bare gjør krav på det som du har gitt meg. Takk for at du i denne tid vil la meg få oppleve velsignelser. På en sånn måte at det er mer enn hva jeg kan romme og ha til eget bruk. Men jeg får ifra deg ting som jeg kan gi til andre. Derfor vil jeg ha mer. Derfor vil jeg være mer frimodig. Jeg vil ikke være beskjeden. Jeg vil ikke ligge under nådebordet og klage, men jeg vil sette meg til bordet og forsyne meg rikelig, og jeg vil gå flere ganger, for ditt nådebord, det er dekket for meg. Takk for at det er sånn, Herre, at jo mer jeg bruker, jo mer kommer inn til min disposisjon. Det er ikke sånn at jeg bruker det opp, men det mangfoldiggjøres ved bruk. Det multipliseres når jeg bruker det. Og jo mer jeg gir ut, jo mer strømmer velsignelsen ifra deg. Og jeg elsker å være i det dragsuget. Ifra behovet av mennesker omkring meg, og i draget ifra himmelen. Der vil jeg være som en kanal hvor din velsignelse kan strømme. Derfor vil jeg prise deg og ære deg. For jeg skal ikke bare høre om dette, men jeg skal få erfare det daglig i dette året. Amen. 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 Tror det var en lovprisning fra Gudmunds ånd. Og den burde være hos deg også. Amen. Du har grunn til å prise Herren du nå. Du har grunn til å legge av deg alle dine fattigslige vaner og all din snauhet. Den må du bli løst 100% ifra. Jeg har prøvd å gjøre så godt jeg kan i kveld. Og jeg vet det er mange som sitter her ute nå og hører og kommer til å høre det her. Og kommer til å begynne å praktisere umiddelbart. Og himmelbanken får det travelt. Og de gleder seg over det. De gleder seg over det. Amen. Det blir fest i himmelen. Når du tar ut, og når du tar i bruk alt det Gud i sin nåde har gitt deg. Amen. Syng litt med oss, bror. Det er også en mulighet i kveld for deg som ønsker forbønn. Du har egentlig fått rikelig, altså. Du bør i hvert fall bruke det du har fått. Ja, amen. Det blir spennende å være i din nærhet fremover. Gjør det. Det blir spennende.
Det er en som får problemer, og det er ikke Herren. Og det er ikke de menneskene som har behov, men det er djevelen. Han kan ikke lure deg lenger, vet du. Han kan ikke si det er så smått og dårlig med deg. Du har så lite, du. Du kan så lite, du. Du har avslørt det. Og i stedet så hører du på hva Herren sier. Ta ut av banken. Kontoen din flommer over. Så får du ikke renter på det heller, vet du. Står ikke noe om at vi skal spare i himmelbanken? Nei. Vet du hva det står med tanke på himmelen? Så står det, samle skatter, står det. Ja, det er noe annet, vet du. Det er ikke å spare det. Det er å samle skatter i himmelen. Det er å bruke de guddommelige verdiene du har fått her til å omsette i form av at mennesket blir frelst, og du får det med deg til himmelen. Du kommer ikke tomhendt til himmelen, men du har skatter med deg. For du har brukt det Herren har gitt deg. Og derfor så kommer du ikke tomhendt hjem. Nei da, gjør ikke det. Takk og lov. Det var voldsomt, sier du. Ja, det var det. Amen. Det var meningen at det skulle være det også. Amen. Du må gå et annet sted, skjønner du, hvis du vil gå der for å bli kjørt ned. Ja. Amen. Amen. Har du en sang? Ja. Men mens de gjør seg klar, er du her nå som kjenner, nå vil jeg prise Herren. Det er et veldig passende tidspunkt å prise Herren litt. Hvis du synes det her er noe for deg, og noe som var til deg, og det vet jeg det var, så behøver du ikke egentlig å se så lamslått ut heller, for det er veldig herlig. Amen. Det er veldig herlig. Amen. Det er store ting som du skal få være med på i denne tiden her. Amen. Store og underfulle ting som du ikke kjenner. Men Herren vil velsigne deg over måte. Kan godt be for meg også. Hvordan har du det hvis du sier det til meg? Jo, jeg har det sånn, jeg vil ha mer. Ja, jeg vil ha mer. Ja. Kanskje du sier, jeg synes du virker veldig salig nå, jeg vil ha mer. Amen. Jeg vil ha mer. Jeg trenger mer. Jeg vil ha mer å gi. Jeg vil ha mer å bringe ifra Guds ord. Jeg er ikke i himmelen enda, så jeg vil ha mer. Og det er veldig fint om du ber om det. Da står vi sammen. Amen. Takk og lov. Takk, Jesus.
reiser oss. Og skulle du ha kommet hit i kveld og fortsatt har et behov, så vil vi gjerne være med og velsigne deg. Det er salveduker her. Det er sånn at uka som vi går inn i, da er det bønn for Notodden. Og det vil være møter på forskjellige steder, ikke her på Elim. Men du er velkommen til å være med på de samlingene som er hele denne uka, som avsluttes da på søndag i Lovekirken. Det er veldig herlig å være blant dem som ber. Og det er herlig på det at den som ber, han får. Amen. Den som ber, han får. Og Herren har mye for oss, og så blir det møte her igjen uka etterpå. Så følg med på Eli Media, og anbefal det til andre også. Fikk en telefon rett før møtet her fra en dame i Sverige som følger sendingene våre og blir så velsignet og vil gjerne komme hit og se hvordan vi har det. Så det er en stor menighet der ute etter hvert som ønsker å få del i det som du blant annet har fått del i her i kveld. Og det er mer. Amen. Det er mer. Det er ikke sånn at når jeg går hjem i kveld, så tenker jeg, nå har jeg gitt alt. Å nei da. Å nei da. Å nei da. Han bare fyller på. Og det er mer. Det er mer å få. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfter sitt ansikt på deg og gir deg sin fred. Og jeg legger Herrens navn på deg i Jesu navn. Amen.